en stekepanna. Med Mose! De voksne som ikke klarer dette her, bør skjerpe seg. Det er stekepanna. Det er kjempegøy å lage mat uten voksne. Taco er kjempegodt og lett å lage. Oi, sånn. Nå rykker det veldig. Oi. Ja, jeg kan finne av en egg. Her ble det mye gris. Og kjempe masse boss. Det som jeg kjenner helt ikke. Nam, det er superdig med taco. Ryddetid! Maddefall. Den var med kvartemball. Hva er denne da? Den er, se på baksiden. Kildesortering er superlett og morsomt. Bare sjekk merket på pakningen og legg i riktig dunk. Oi, det er så papp. Du skal sikkert ikke papp. Skjula. Nå skjula de. Å, tannene! Men vi må skjula de. Skitten emballasje skjuler vi bare litt. Det var helt nok. Den er blank aluminiumspill. Den legger vi i restavfall. Så lett at til og med voksne kan klare det. Vi må svære! Fordi det tar mindre plass! I papp og papir. Det blir til nytt papp. Maten blir til biogass. Og denne kan bli til en sykkel. Her er ferdig! De voksne som ikke klarer dette her, bør skjerpe seg. Barnet klarer det jo til og med.